Velkommen og hjertelig velkommen til en helt ny video her på Rikke sin kanal. Ja, det var det. Da snakkes vi når vi vannet. Pumper ut luften ifra dem, og rykker om på å sove. Ja, vi skal reise i dag. Ja, jeg har glemt å vise dere nå. Jeg har kjøpt meg noe. Dette er min. Kun min. Se. Yes. Ha det. Bra. Er du klar til å dra, Marina? Nei. Nei, er ikke du? Nå sitter vi her og bare venter til bussen kommer og henter dere. Og nyter den siste delen av varmen. Jeg er solbrent som pokka. Ja, men i hvert fall, så vi snakker sikkert når vi sitter i bussen eller et eller annet driv. Vi ser. Bye. Hallo, da vi kom til flyplassen. Jeg har kjøpt meg en Starbucks, og jeg har kettet så mye som drakta. Eller noe sånt. Og det har jeg kjøpt av mamma sine kjenner. Jeg er 10% på kamera. Ja, vi dritter i det. Vi snakker senere bare natta. Ja, vi kan tilbake. Ja. Åh, nei. Nå skal jeg. How is it to be home in that
No way. Se der, vi er en sky. Det blir turbulens. Ja, det er ikke Hello, Etta. How are you? My. You're still landing in Bergen. It's not, you know. I mean, it's so hot here. Bergen. Just kidding, it's 15 degrees. Five minutes till we are landing in London. No. It's 4 minutes till we are in Bergen. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not. Det blir siste posten inn til maskinen, så helt stille, og Mikael har stoppet av posten sitt skilt. Når du får av til maskinen, og... Takk for maskinen, takk for sikkert du har ting for noe i hodet. Velkommen til setningen, takk for en hyggelig tur. Vi ønsker alle sammen velhjem, fortsatt god... Alle sammen, da var vi hjemme igjen, og nå har jeg akkurat pakket alt til min kofferten og sånt igjen, for jeg har ikke lånt andre inn med deres. For min nå er det litt liten, så ja, nå har jeg ikke strøm på kamera, og jeg må snakke veldig låg fordi jeg må sove. Men jeg håper virkelig dere likte denne videoen, og husk å gi en tommel opp, og abonner hvis du ikke gjort den nå, så snakkes vi snart igjen. Ha det!